for menn. Litt diverse lag som stiller opp her. Storbritannia vel det laget som kanskje har toppet laget mest. Det flere av sine aller beste sprintere. Schweiz starter med Sommersonderen. Avslutter med Wiki. Skal være for svake I dette selskapet. Frankrike har et litt spennende lag. Pierre Vincent på første etappe, så Biron og så John. Før Europarekordholder på 100 meter, Jimmy Vicot avslutter. Så har vi det britiske laget her. Kilty som ble disket for 20 start I går på 100 meter. Men sammen med Akins, Arietti, Ellington og Chayindo Uja så forventer vi en god tid. Den britiske rekorden 37-73. Bare så det nevnt. Og så har vi USA med Fred Kimmins, Harry Adams, Logan Taylor og sterke Michael Rogers på den siste etappen. Rogers som presset Usain Bolt ganske godt her for litt under et døgn siden. Så det britiske B-laget. Safo Amfi på den første etappen. Så I Polen da. Med kort her. Det Krynski som avslutter. Det jo vært godt trimmet I forhold til vekslinger. Det polske laget. Men spørs om det hjelper mot så sterke løpere som Storbritannia har. Så har vi et Europa-lag med litt ulike nasjoner. Det eneste sammensatte laget. Det ikke akkurat noe toppet lag fra Europa vi ser. Men hvor fort kan britene løpe? Nei, det jo kanskje... Ja, James Ellington som på tredje etappen som det litt usikre kort. Han jo en brukbar 200 meter løper. Det derfor han får lov til å springe sving, og så får det litt... Han gir litt forskjellige utslag det her med at det kun førstemann som starter I blokk da. Det kan hende at noen av de andre holdt for å være veldig god I flying, altså, som vi sier, som altså, høy toppfart. Kan han få lov til å starte stående og bruke litt tid på å komme opp I fart. Det ikke noe tilfeldighet at Kilty den som starter. Hun tror for 20 start I går, verdensmester på 60 meter, lynrask ut av blokkene normalt sett. Han ikke noe raskere enn han må, synes jeg her, Kilty. Ikke noe sånn kjempe første etappe. Vekslingen derimot ganske bra. Så stormer britene nedover her. Går bra. Akins, Arietti skal gi over til Ellington, som dundrer gjennom den siste svingen. Det går rimelig bra unna, men hvor fort? Ja, rekker han denne? Ja, han gjør det. Kommer seg ut på siste etappe, Uja. Vincent Vicot, han Jimmy Vicot, han nærmer seg, og han kommer inn på, men han rekker ikke fram. 33 på Storbritannia. Vi 6 tideler bak den britiske rekorden. Ja, det tror jeg ikke var på grunn av vekslingene. Jeg tror hvis Storbritannia får godkjent den siste vekslingen sin, så tror jeg ikke det var der tidstapet lå I forhold til britisk rekord. Det ligger nok I at løperkvaliteten ikke like god I snitt på de fire her som det var på de fire som satt rekord I sin tid. Så ser at Frankrike kommer voldsomt med Vicot på siste etappen da. 200 deler bak franskmennene og Vicot, som ikke spesielt fornøyd med det. Ja, jeg tror ikke han skal krangle på målfoto, det brukte jeg og ikke å stemme det. Ja, det så ganske tydelig ut herfra også, at britene var først over mål, men du satte litt tvil ved den siste vekslingen. Jeg tror de rakk før den gule streken. Ja da. Men sannsynlig gjorde han det, og det det som så vidt går bra. Som ofte mest tidsbesparende da. Hvis han som skal ut ikke begynner å bremse. Her ser vi at det god klaring mellom første og andre mann I mål. Stuper jo bra der. Hofta ikke så langt fra hverandre på de to gutta. Men stuper bra over mål Ocha. Fin måldupp, som vi sier. Første vekslingen til Storbritannia bra. Akins Arietti, kjempe av en kar, springer en solid etappe, leverer også veldig fint Talbot.
Mens den vekslingen til Frankrike der var rimelig dårlig ut på den tredje etappen. Og så den siste vekslingen. Ja, her ser vi at han må ha pinjen imellom den gule haka som han plasserer der, og den som han plasserer der, og det tror jeg var ganske god klaring. Se hvor mye VK bak. Og ikke Talbot, men Ellington som springer tredje etappen til Soletov, selvfølgelig. Følte seg sikker på seier der Ellington jubler etter vekslingen er gjennomført, men så blir han litt bekymret bak der, for VK kommer voldsomt. Men det holder med 200 deler. Ja, det skal være morsomt å følge VK i resten av hans sesong. Ellers litt spesielt å se på listen over de beste tidene i verden noensinne på den øvelsen. De 20 beste tidene der, der står det kun to nasjoner. Det Jamaica og USA. Ja, tid nummer 20 på verdensstatistikken. All time world outdoor list. Den på 37,61. 1200 deler bedre enn den britiske rekorden. Ja. Men jeg tror toppet Storbritannia kan være med å kjempe om en bronse I VM, og plutselig det et av de storlagene som...